Endelig det kamp igjen. Da drar vi til Bergen i morgen for å spille mot Bjørnar. Vi godt forberedt, og vi vet det blir jo en vanskelig kamp. Det pleier å være der. Fikk med oss en herlig seier i fjor, og det håper vi å kunne gjenta i morgen. Så det skal bli godt å komme i gang igjen.